Hei hei, velkommen til Nuts, Norges beste og eneste pokerpodcast. Jeg heter Jon Kinnvik, og med meg har jeg som vanlig Fredrik, hei, The Warminator. Våren, vent, jeg er ferdig med å introdusere deg. The Warminator, ja, den er en av mine favoritt-nick. Ja. Vi har en gjest også i dag. Han er tryllekunstner, blogger, og han vant online NM i 2012. Han blir ofte kalt Magic i pokermiljøet, men han heter egentlig Hans-Petter Secker. Velkommen, Hans-Petter Secker. Takk, takk. Ok, Fredrik, du er gal etter trylling, ikke sant? Det stemmer. Jeg er jo helt spinnvill etter trylling. nei, men jeg har hatt en periode i livet mitt hvor jeg har tryllet mye. Litt fordi jeg alltid har vært fascinert av å lure folk. Jeg vet ikke, er det riktig å si? Jeg synes alltid det har vært gøy å se reaksjonene i folk. Det har alltid blitt veldig sånn, hvordan gjorde han det? Det må jeg finne ut fra jeg var liten av. Og litt for å sjekke damer også en periode, husker jeg. Jeg tenkte at det er bra å kunne trylle litt, da. Men så jeg drev med det noen år, da. Og ble sånn, det kunne en del forskjellige på et tidspunkt. Veldig dårlig, alt sammen. Så at, av og til fikk jeg det bra. Og, ja. Har du brukt... Sorry? Nei, jeg var ikke ferdig, tror jeg. Nei, fortsett. Nå er jeg ferdig. Ok. Hans-Petter, har du brukt tryllinga til å sjekke damer? Nei, ikke menn. Alt er greit. Ja, alt er greit. Men nei, det er ett unntak. Det er min nåværende samboer. Okay. Det er den eneste gangen. Eneste gang du har tryllet for å dra damer? Nei, men den eneste gang jeg har brukt sommer-tjekketriks. Særlig. Det funket 100% av gangen. Det gikk rett hjem. Men det er sånn at du blir vel heller sett på som geeky enn kul. Hvis du gjør det for å sjekke noe. Det som kan slutte. Det som eventuelt kan fungere, hvis noen sier at det må fungere, det må være heller det at hvis du gjør noe spesielt, eller noe som er annerledes, eller noe som er veldig bra, det kan være om du synger eller danser, eller, men hvis du klarer å være veldig flink i noe, så kan det godt at noen blir imponert av det. Men det har egentlig ikke noe med trylling å gjøre. Hvis du kommer og skal sjekke noe, så blir det like dårlig som sånne innøvde sjekketriks, tror jeg. Ja, ikke sant. Så, men hun som jeg er sammen med nå, hun er... sånn superfan av magi og magiske verden og sånn. Så det var bare flaks? Ja, så da måtte jeg gjøre et triks, og det gikk... Men var trikset sånn et eller annet som du måtte vise på soverommet? Nei, det er... jeg liker bedre å gjøre triks enn å fortelle om dem, men det var triks jeg bare gjort en gang. Ok. Jøss, du har bare gjort triks en gang også? Ja, det var bare... Var det første gang du gjorde trikset? Ja. Hun må jo føle seg veldig spesiell. Første gang han har gjort triks, første gang han har gjort det i en sjekkesituasjon, og jeg skjønner at det funker. Men betyr det at du fant på trikset da? Ja, det var vel laget... ok, så det var en props? Det var en del props? Og... Nei, jeg bruker ikke noen spesielle props, men det var vel... kun magi? Ja, det er en lang historie, men det fungerte. Ja. Jeg vet ikke, er det ufint av meg å si, for det er jo... et triks som jeg ikke er så redd for å fortelle om nå, men jeg sier det rett ut, ja. Ok, jeg sier det rett ut. Så jeg får ikke håpe det er en av dine favoritttriks nå. Skal du avsløre det, eller? Jeg tenkte du avsløre det. Er det teit? Vi liker jo... Nei, ok, jeg skal ikke gjøre det. Får du noen på noen? Tenk så skit for dem som sitter og hører på noe. Hva går triks ut på? Nei, du får ting til å forsvinne inn i hånden din. Ja, det er gamle trikset. Ja, det er gamle, men for folk som ikke vet det, for dem er det jo helt utrolig. Jeg vet hva trikset er. Jeg kunne jo for eksempel ta tak i skjorta på en person, ikke sant? Og en hvit skjorte, og så kunne jeg stumpe en røyk opp i skjorta. Og så forsvant denne røyken. Det må du ikke avsløre. Nei, det må jeg ikke avsløre. Nei, ok. Nei, jeg er enig. Jeg ble bedt. Det er for bra. Jeg ble faktisk bedt om å avsløre et triks. Jeg vet ikke om noen av dere så på Skavlan på lørdag. Nei. Der var det en gjest. Ingen av oss gjorde det. Nei. Jeg gjorde det. Så du David Blaine? Ja, David Blaine. Yes. Her var han med? Ja. Han var med. Nei. Og det gikk ikke så lang tid før jeg fikk forespørsel fra en som jobber i media, om jeg kunne skrive en bloggpost hvordan, altså med titel da, David Blaine på Skavlan, og slik gjorde han trikset. Ja. Skal ikke si noe negativt om han som spurte meg det, for han ville jo bare ha en morsom bloggpost, men for meg som tryllekunstner, så var ikke det noe jeg trengte å vurdere. Nei, det skjønner jeg. Jeg tenker også hvis noen hadde gjort det hver gang jeg legger ut et trikk, så hadde jeg... Jeg synes det var... ja, jeg hadde ikke synes om det. Eller demotørende. Ja, og tenkte jeg, ok, jeg kunne fått sikkert mange lesere, og sikkert noen kroner ut av det, men såpass yrkesstolthet har jeg sagt. Ikke noe negativt om han som spurte, for han mente jo godt. Ja, ja. Men... Man ødelegger jo trikset. Ja, og det er sånn at når du... De som så på det og syntes det var bra, du får jo en glede når du ser på det. Dette var gøy. Det er ikke så morsomt, hvis du skjønner det. Det er det jo bare...
Jeg skjønte det, det gøy i det ene skundet du oppfører. Ja, og så føler jeg litt dum etterpå for at du gikk på, ikke sant? Det sånn, å, var det så enkelt? Herregud, jeg... Det er sånn som med nøds, når folk spør hvordan du lager podcast, så sier jeg sånn, nei, det kan ikke fortelle. Ja, for det virker jo, ikke sant? Da må jeg drepe deg, tror jeg. Men vi skal, du skal vise et triks etterpå, ikke sant? Ja. Som vi skal filme og legge ut på pagen. Det blir ikke en del av akkurat den biten her, men det kommer ut på pagen. Det blir som bonus for de som følger oss på Facebook. Ja. De får med seg det. De som bare hører på oss, dere får det ikke med dere. Bittertone. Dumt av dere. Dere stopp. Men hva tid du ble, eller hva tid du bestemte deg for å bli tryllekunstner? Jeg begynte ganske tidlig. Jeg tror jeg var 4 år. Jeg har ganske god hukommelse fra barndommen og sånn, så jeg husker det ganske detaljert. Jeg skulle trylle, og så... Husker jeg, moren min sa det at hvis du først skal trylle, så må du gjøre det bra. Så hun lærte meg det. Ja, kult. Oi. Oi. Så hun er tryllekunstner? Nei, hun er ikke det. Hun er, har mange egenskaper. Hun kan spå og sånne ting. Altså. Litt okay. Mystisk mor. Men hun sa det liksom, hvis noen skal se på det, for da når du er 4 år, så tvinger du nesten folk til å se på igjen, så må du gjøre det bra. Ikke tving folk til å se på noe dårlig. Og det tror jeg er noe som har sittet i meg hele livet, at hvis jeg først skal gjøre noe, så må det gjøres bra da. Veldig bra. Ja. Så jeg holdt på med det hele livet. Ja, kult. Du holdt på med å si at du var 4 i hvert fall da. Ja, men jeg er ikke profesjonell tryllekunstner. Nei, ok. Det er ikke hovedinntekten din. Nei. Sånn at jeg har ikke... Det var ikke sånn at jeg... Det var, kunne jo likt å si at jeg var egentlig så skulle jeg bli kirurg, gå medisin, og så overtalte mamma til å satse på trylle og poker da, så legg bort det der greiene. Åh, det er omvendt. Det var ikke... Nei. Åh, det hadde vært verdens beste historie da. Omvendt historie. Slutt med den dritten med å bli egre. Hva er det for tull da? Min og tull. Ja, det var nok ikke akkurat sånn altså. Men, så jeg har full jobb og poker og trylling. Det, jeg bruker veldig mye tid på det altså. Ja. Det gjør jeg. Men er det mange, kjenner mange som lever av det i Norge? Det er jo ikke mange. De som lever av trylling i Norge, de tryller ofte... I forbindelse med, altså... Bursdag og barn... Ja, det er mye juletrefester, sommerfester og sånne ting, og jeg tryller ikke for barn. Jeg har veldig sjeldent jeg gjør tryllejobber, for jeg blir så nervøs. Ja. At for meg er det ikke verdig. Jeg kunne levd godt på å gjøre 2 show i måneden, på et kvarter for eksempel. Det kunne jeg levd av, ja. Men så nervøs blir jeg, at jeg sier nei på grunn av det. Og det jeg tryller er jo på nært hold. Så når folk ringer og for eksempel kan ha firmafest for 200 mennesker, da har de kanskje ikke helt skjønt hva det er jeg gjør da. Nei, ok. Men hvis noen skal ha et... Ja, det kommer 5 kunder, viktige kunder fra utlandet, og vi skal kjøre en pokerturnering, kan du komme og vise noen ting? Det er sånne ting jeg kan gjøre. Ja. Mm. Men, eller så noen spør jo, ja, kan du holde på en time, halvannen? Så jeg, nei, jeg kan holde på 10 minutter, for det er veldig sånn... Det krever litt oppmerksomhet. Kjøre 40 triks. Ja, sånn at de som jobber, de holder på veldig kommersielt da. Ja. Og må ta mye jobber, mens jeg tror jeg skal si at jeg har den luksusen at jeg ikke trenger å leve av det. Da kan jeg bare, jeg kan bruke 5 år på å lage 1 triks, som jeg kanskje bare gjør en gang. Ok. Har du laget det trikset? Ja, og hvis du lever av det, så må du få valuta for alt du gjør da. Ja, ja. Du kan ikke bruke masse tid på et triks du kanskje aldri får vise, eller bruke 300 timer på å øve inn et grep da, som du kanskje aldri får brukt. Nei, det er den luksusen jeg og de som ikke lever av det har, da. At vi kan jo kose oss med det. Ja, ikke sant. Har du noen gang brukt 300 timer på å øve ned et grep, Fredrik? Ja, det har jeg gjort. Hva slags grep vi snakker om nå? Faen, ikke rett i følge av, vet du. Men jeg har faktisk, hvis jeg har brukt 3 timer på noe annet enn det du snakker om, da. 300 timer, mener jeg. Så er det på å øve inn og... stokke skjetongene. Den der, den tok lang tid å øve inn, og den husker jeg hadde fått for meg at det så kult ut når man så på VCB på TV og lastet ned de showa der, at det ville jeg lære meg. Så du begynte å øve på det før du utviklet tommel? Før jeg husker i hvert fall gjorde det veldig feil lenge før jeg endelig knakket noen koder. Men det tror jeg de fleste pokerspillere har vært igjennom. For jeg tenker, du lærer ikke det der uten å slite med det også. Jeg tror ikke det er bare noen som plutselig kommer en dag ved filten. Man må jo sitte og øve litt. Men ikke alle som kan det der, tror jeg. Nei, men av de som kan det da. Da tror jeg man har sittet og øvd litt. Det gjorde i hvert fall jeg. Egentlig så er det litt teit for alle å sitte og vise frem noen har brukt veldig lang tid på å øve. Det er ikke sånn at du bare sitter og slapper av og så... Nei, men det ser jo ut som man sitter og slapper av. Det er jo det man gjør. Ja, man gjør det etter hvert. Ja. Jeg tror mange ikke har øvd på det, men altså de har spilt så mye live da. Tror du det? Og, ja, og så...
Jeg husker jeg la merke til, jeg så sendingen fra Dublin for 2 år siden, tror jeg, hvor hun, Sandra Storholt, vant Ladies Event. Mm. Hun har spilt på mye i Drammen. Og husker jeg dame også så på, og hun ble helt sånn, for hun har spilt så mye, så du så, jeg kan ikke forestille meg at hun har øvd på det. For hun virker så laid back når hun sitter på TV-en, og hun tar jo 3 stabler i luften. Ja. Og kjøffer dem igjen. 3? Ja. På en gang? 3 på en gang, og de er ikke på vilt. Hun løfter dem opp, altså hun løfter 2 bunker opp der og stokker dem igjen. Og hun virker helt casual, så ikke som hun prøvde å se kul til det, hun bare, skal jeg syne liksom, og så sitter jeg der, og så tar jeg 3 sånne. Ja, men det er jo den effekten, det gjør jo jeg også, det ser ikke ut som jeg, når jeg sitter og... Du har aldri tatt 3 stekker på en gang. Nei, nødvendigvis det, men hvis jeg sitter med noen, jeg kaller noen kule sitongtriks, ja da, men hvis jeg sitter og gjør det, så gjør jeg det jo uten å tenke meg, for at man sitter jo i så mange timer, og når man først har lært seg dem, så sitter man og gjør det på autopilot. Så, men jeg kan ikke skjønne at man liksom plutselig bare får til de tingene der uten å ha øvd igjen på et eller annet nerdestadium i livet sitt. Jeg satt, og alle sjetongtriksene jeg gjør har jeg øvd igjen med blod, svette og tårer foran laptopen mens jeg har spilt nettpoker. Det skal jeg i hvert fall være den første innrømme. Men vi vet, jeg vet ikke. Har du, de du kan da, har du øvd på dem, eller har du bare kommet deg plutselig på rundt bordet? Hvis du kan noen da. Ja, nå er det sånn at siden jeg tryller og sånn, så må jeg kunne litt. Bør ha litt ja. Så jeg har nok øvd noe mens jeg har spilt nettpoker, men jeg er ikke den beste, det skal jeg innrømme, jeg er ikke den beste til å gjøre sjetongtriks, fordi det er noen pokerspillere som har spilt så mye live, som er så rå på chips. Jeg føler at hvis jeg skal ta igjen det, så må jeg øve så mange tusen timer. Da. Ja. Sånn at jeg har noen, ja, noe ja, jeg har noen triks, men det å bare sjøfle sjetonger, det tror jeg ikke jeg blir like god til som de som sitter og lever av dette. Liksom. Nei. Men jeg lurer veldig på den trestable. Forstår ikke det? Jeg mener hun tok, jeg tror, det kan være det var 2 år siden. Hvordan? Jeg mener hun tok 3, jeg mener, eller så var det, for hun tok i hvert fall stokka den i lufta. Hun tok liksom opp sånn. Altså, jeg husker at det så ut som hun hadde veldig kontroll på det. Jeg tror det ligger ute på TV2 okay. Hvis dere finner klippet. Ja. Kult! Men det er farlig triks da. Altså, du kan noen farlige triks? Sånn, jeg prøver ikke å gjøre det lenger. Jeg brant nesten ned huset. Jeg bodde når jeg var liten. Jeg avslører litt når jeg sier det, men det var sånn, det å holde en flamme i hånda. Det var et triks jeg gjorde veldig mye for, i forbindelse med bilder, så er det en kul effekt å stå og holde flammen i hånda. Og det kan vel hende at det er noe brennbare væsker involvert. Og hvis du har litt problem på patenten, så altså, væske kan jo renne da. Ja. Så jeg husker jo at jeg sto der med en flamme i hånda, og så skal du ikke se på hendene dine når du gjør, ikke sant? Og så har jeg noe jeg skal gjøre her. Plutselig så ser jeg at hele hånda mi brenner, og første reaksjonen da er jo at du gjør sånn. Ja, og så kaster du den væske. Og da spruter du jo. Oi, fy faen. Da var jeg ikke så gammel, så jeg husker når min mor kom hjem, så jeg hadde fått slokka det da. Fordi når jeg da endelig har fått slokka hånda, så ser jeg jo hvor jeg har spruta dette. Så det gikk bra, jeg har overlevd. Og hvor er det du sprutet dette? Nei, det var sengen, det var veggen, det var gulvet og litt sånn. Det høres som barndommen din, Jon. Litt den samme... Men ja, ok. Nei, det er... Men jeg hadde også noen triks som er sånn... Bare farlig når det går gærent. Men farlig og farlig, jeg hadde noen triks ved jeg svelte noen barberblader og... Herregud, du var ok. Såpass? Ja, men nå er jeg sånn... Det var trillig involvert? Ja, det var, jeg gjorde det en av mine første store show. Men jeg gjør ikke så mye farlige ting nå lenger, tror jeg. Nei. Jeg kutta meg fingeren forrige uke, jeg skal nevne det etterpå, jeg skal vise deg noe. Noe greier, jeg kutta den ikke av, sa jeg det. Jeg kutta meg i fingeren. Det finner vi ut når vi klipper. Ja, den sitter fortsatt på, men jeg gjør ikke så mye farlig som jeg kommer på i da, altså. Men jeg har jo mange ideer til farlige triks, men det er kanskje sånn stunts da. Ja, ok. Så, men altså, det er mye som er farlig. Det er farligere hvis jeg hadde gjort det nå da. Altså, det er like farlig å kjøre, jeg er jo tro på tall da. Så det farligste hvis jeg hadde gjort en sånn triks nå, var jeg sannsynligvis bilturen hit, statistisk sett. Og krasje er jo, man ser sjansen for at det krasjer, kontra at triks går gærent. Men du slet med å finne frem. Ja, det gjorde jeg. Så man måtte se sånn, ja, det er farlig, men det er mye som er farlig. Men klart, det er mange tryllekunstnere. Det er et triks som har tatt livet av 12-13 tryllekunstnere. Oi, hva var det? Det holder pusten. Nei, det er hvor du tar imot en kule.
Kulefangsten heter det, tar en kule mellom tennene. Ja, da er det noen som har puttet en ordentlig kule inn i, ikke sant? Er det ikke det? Det er veldig mange... Tekserne, det har gått gærent 12 ganger, altså. Det er 12 som er registrert til dødsfall på, bare på det trikset. Sånn at, ja. Det går gærent av og til, men... altså, hvis du skal være redd for alt, så kan du ikke gå ut og få huset, da. Men kjenner du David Copperfield? Nei. Nei, okay. Jeg kjenner ikke han. Jeg har sett den live. Ok, vi tar en jingle der. Er du redd for at folk ikke stoler på deg ved bordet? Fordi du kan trille? Det er sånn... får jo en del spørsmål. Og fordelen er jo at jeg ofte ikke... for å stokke selv, hvis man stokker på rundgang. Mm. Jeg synes det er veldig behagelig. Da slipper jeg å stokke. Ja, får du lov til å stokke i kompislag? Jeg er i kompislag, feil lov. Veldig sånn, sakte, alle skal se at du stokker. Jeg kan si, men sånn på frirolle og sånn, og så sier jeg synes det er alltid greit å si at jeg kan jukse, for det er mye bedre at folk vet det. Ja. For det er jo, som jeg sier, hvis jeg virkelig skulle jukse, så ville jeg jo holdt mye lav profil, jeg ville jo ikke fortalt noe at jeg kunne det. Nei. Hvis noen er farlige, så er det jo de som ingen vet at kan jukse. Ja. Mm. Det er klart, så når jeg stokker, så, og når jeg deler det, så deler jeg alltid med en hånd. Mm. Altså, vil jeg jukse, så kan jeg jukse uansett. Jeg tenker å ta på kortet, men det kan jeg vise deg etterpå. Kunne du gjort det sånn mens vi, hvis vi tre hadde spilt, da? Og vi ikke hadde visst at du var tryllekunstner, eller noe, ikke tenkt på å liksom, følge så veldig godt med, men kunne du fint ha juksa, så du alltid vet hva du har på hendene før du deler ut, på en måte? Ja, jeg kan kontrollere det meste. Yes. Må du ikke sitte og si og følge det med? Hvis en fyr er på dass, og jeg skal drive og kødde og lage en morsom hånd, så bruker jeg et kvarter på å finne korten og alt, og så med liksom inn, og, okay, og så må jeg late som en stokke, kanskje. Også. Nei, det trenger jeg ikke. For en kul skill, da. Ja, altså det er sånn, men det er sånn at hvis du skal jukse og tjene penger på det, så ville du jukse litt mer diskret. Det er sånn at hvis du, la oss si, du kan ikke vinne alt for mye. Nei. Det er letteste måten, hvis du skal, er noen som jukser på bordet, så ser du jo på han som har vunnet mest. Mm. Hvis de er flinke, så er det jo ikke han som har juksa, det er jo kompisen hans. Mm. Så hvis jeg skulle jukse, så ville jeg hatt en medhjelper. Mm. Hvis jeg plutselig hadde begynt å vinne alt for mye og fått 4S hver gang. Du kan ikke bli for gode da, i poker. Nei, men jeg bruker å si at jeg vant jo online NM, og der kan jeg ikke jukse. Nei, der kan du ikke jukse. Så det var beviset på at jeg kan spille. Ja. Men det er, altså, folk, jeg opplevde det sånn helt i starten, så var, hørte jeg at det var en som faktisk kastet kongeparet når jeg hadde delt da. Han trodde at det var en setup da, det var på økeren en gang, tror jeg. Men jeg hadde jo ikke noe S-par, det var tilfeldig. Men, og så møkket du rett etterpå, så ble han dritskuffet. Ja, jeg sa jo ikke at jeg ikke hadde S-par, men også, jeg synes ikke det er noe, jeg synes det er bedre at, jeg sier det ikke også, at folk, hvis de er mest tenksomme, sier det. Jeg spilte på, jeg husker ikke hvor det var, et sted i Oslo, hvor jeg hadde stokka, og da satt, det er faktisk Møllemann, hvis dere kjenner han, en vanske. Ja, vet du. Mm. Og så, når jeg var ferdig, så liksom, når noen skal køtte, så køtte han litt ekstra. Og det synes jeg er mye bedre altså, enn at folk mistenker meg for jukse. Mm. For jeg synes ikke det er noe ukomfortabel situasjon. Det er helt fair. Jeg sier at jeg kan jukse, selvfølgelig, hvis noen vil være sikker. Men da mistenker du at du jukser? Ja, han vil bare være sikker. Han sa bare for sikker skyld. Og det synes jeg var en veldig, for meg var det en grei opplevelse, fremfor at noen etterpå liksom, ja, begynner å snakke etter at kortene er. Så han, i stedet for å, noe som helst skrev, bare viste det. Sånn er det greit. Sånn at, jeg, og så føler jeg at jeg har spilt mange år, jeg kjenner mange miljøer, så jeg føler ikke at at jeg noen gang har blitt mistenkt på det. Men å trylle er jo på en måte å bløffe. Altså, du prøver å lure motstanderen til å tro at, eller den du skal trylle for, at det skjer noe annet enn det som skjer. Eller at, nå sant? Hører jeg at du skifter tema. Nei, det er jo ikke det. For jeg har en ting til. Her skal jeg bli. Ja, en ting til jeg spør om. Her skal jeg bli. Bra. Og vi skifter tema. men Martin Sleipnes har spurt oss, er du en bedre bløffer fordi du kan trylle? Det jeg tror en egenskap som jeg har fra det jeg tryller er at når jeg gjør en såkalt dirty move, det vil si en move dere ikke ser da, så er det sånn at en ting er at du ikke skal se movet, men du skal ikke mistenke at jeg har gjort noe. Så hvis jeg på en eller annen måte er nervøs eller ukomfortabel i det jeg har gjort det, så sitter du med følelsen at nå skjedde det noe. Mm. Slik at det er en egenskap når du tryller, du må liksom ikke være nervøs. Det må ikke synes på deg, selv om du ikke så hva som skjedde. Hvis du mistenker at noe har skjedd, så forsvinner jo magien. Ja. Da blir det et puzzle. Å, jeg skjønte ikke hva som skjedde, men han gjorde et eller annet. Ja, du skal bli fascinert. Oi,
dette var magisk. Mm. Sånn at når jeg bløffer, så selv om jeg har veldig høy puls, selv om jeg er veldig nervøs, så tror jeg at... Du blir nervøs, ja. Og det ja. Er vanskelig å skjule. Men jeg tror at jeg klarer å skjule, da. Mm. Og det er også sånn at trylling er veldig mye psykologi, så jeg håper jeg har med noe... Men bruker det, du sånn, i trylling, ikke sant, så er det å, kunsten å avlede er vel en av de store, er ikke det? Det er også å avlede oppmerksomheten på hva som egentlig skjer. Er du opptatt av det når du bløffer, på en måte? Prøver du, går du inn for at nå skal jeg kommunisere noe annet enn det jeg gjør, for det også gjør det på en spesiell tryllete måte? Her er vi inne på noe av de pelsene du liker å prate om, tror jeg. Nå var det som, Jon skiftet jo tema, som jeg ante meg at han gjorde. Så da vi først har skiftet tema, så får vi fortsette med det temaet her, da. Fortsett da. Jeg kan si det med... Du må se av motspilleren. Ja. Altså, hjelper ikke å fake et tell hvis motstanderen din ikke vet hva han skal se etter. Nei. Det er sånn som hvis du spiller mot veldig dårlige spillere, og så har du sittet og kastet i 2 timer. Ja. Så gjør du det du tror er den perfekte bløffen, og så han du spiller med, han er bare opptatt av sine egne kort. Det er mange veldig gode spillere som ryker på den, da. Mm. Så han liksom forteller om det. Jeg møter mange spillere som forteller om hendene de har spilt, som jeg synes de er kjempegode på hand reading, da. Mm. Men så gjør de den feilen da, at de mistenker at motstanderen er like god. Så liksom, jeg trodde jeg skulle få han til å kaste, og så, ja, men han ser bare på sine egne kort da. Ja. Han setter ikke deg på en hånd han. Det er en sånn feil mange veldig dyktige spillere gjør da. Ja, ikke sant? Ja, en som jeg kom på nå, som jeg ikke har nevnt tidligere program, tror jeg. Men jeg har sånne triks som jeg gjør på, jeg må kalle dem noobs da, de som nesten akkurat har lært seg poker, som ikke er så vant til hva som skjer på pokerbordet, for det funker bare på dem. Men da, hvis det er det store potter med dem, så hender jeg og spør, hvis jeg kaster nå, får jeg se kortene dine da? Ja, for det har jeg brukt en del ganger. Ja, ikke sant? Og det funker på de som ikke ser helt hva det er ute etter psykologisk der da. Så den husker jeg hadde veldig gøy med Lillehammer, for det var noen som akkurat hadde lært seg poker, sånn, den brukte hele tiden. Og så funker det veldig godt på deg som akkurat har lært seg det trikset, men da blir det motsatt. Ja, men da begynner det å bli komplisert igjen. Så det er litt vanskelig, du må vite. For de er jo ærlige opp til deg, ikke sant? Som, ja, jeg viser deg kortet hvis du kaster, da vet du at han vil at du skal kaste, ikke sant? Men det er klart, etter noen ekstra runder rundt filten og erfare det der litt, så funker det jo ikke det lenger. Det er veldig vanskelig å vite hva tid jeg har forstått at... Men det er gøy. Ja, og det er gøy å stille det også når man spiller med folk som har masse erfaring, fordi at den blir veldig sånn, hva faen skal jeg svare på det spørsmålet, for skal jeg motsatt, det er motsatt, motsatt, videre med han tolke det, og det er veldig gøy. Ja, det er veldig tricky spørsmål å få. Det er litt sånn, hva svarer man da? Jeg tror ikke jeg ville svare. Jeg spiller ikke å svare noen ting, når folk spør om ting. Nei, det er jo lurt generelt. Mm, sånn generelt i livet. Det gjør ikke. Nei, det er mange som ikke er klare over det, at du har ikke noe plikt til å si noe over et poker. Nei, og ikke spør hvor mye du har stekken heller. Nei, jeg vet. Dess mer du sier, som regel, så er det jo bare dumt. Men det hender jo man kan snakke seg ut av, eller snakke motspilleren ut av potten. Det går jo hvis man har riktig på det. Eller snakke inn i potten, hvis du ønsker det. Men jeg pleier å holde kjeft. Med mindre jeg vet nå kasteren og jeg vil han skal syne, da begynner jeg å snakke. Ja, du ble ta hendene sånn, du, opp... Ja, jeg sitter sånn, hendene her, jeg vil ikke at noen skal se pulsen min, og hvordan det står til der. Jeg er veldig opptatt av pulsen. Jeg er veldig opptatt av den, og så stirrer jeg på ett og samme punkt, så jeg finner meg et punkt, og så bare ser jeg på det. Og så er jeg sånn, helt det skjer noe. Det er det jeg gjør i store potter. Jeg tror det er lurt, ja. Hva er det store spørsmålet du hadde i sted? Jeg hadde jo flere spørsmål. Ja, fortsatt. Nei, jeg bare lurte på... For en av mine favorittfilmer, og som sikkert også mange pokerspillere kjenner seg enig i, det er jo Rounders. Ja. Og i og med at vi var på det temaet i sted med kortstokking og sånn, så lurte jeg litt på, er du like god som han på en måte var i den filmen? Kunne du ha gjort det samme greiene som han? Er ikke jeg så glad i å fortelle hvor god man er? Det blir bare... Nei, jeg bare lurer på, er det mulig på en måte? Ja, altså, håpe sånn som han gjorde. Jeg kan gjøre... Så å si alt, hvis jeg har en kortstokk i hånden. Det er sånn at, kan gi noen tips hvordan man unngår å bli juksa? Ja. Nummer 1, bruk et cut-card, eller et bondkort. Ja. Det er sånn, alle de sånne tips jeg sier, sånn, dette unngår å bli juksa, de er ikke sånn bulletproof. Jeg kan glimse bondkortet selv om det er et cut-card der. Men det gjør det vanskeligere. Så hvis det er nybegynnere, så vil det være nok til at de ikke klarer å se bondkortet, og at de ikke klarer å dele bondkortet. Ja. Sånn at et cut-card, 5 kroner eller hva det koster, eller får du med gratis når du kjøper et set, det er bra. I tillegg, så det er sånn at hvem er det som jukser deg?
Det er jo dine beste venner. Ja, men sånn er det. Ja, det er sikkert sant. Ja, altså, hvorfor vet jeg ikke helt. Det er vel fordi etter hvert, hvis noen taper mye, så begynner folk begynner å rettferdiggjøre for seg selv, ja, hvorfor de har lov til å jukse, eller de føler at du skylder dem penger, eller ja, det blir et eller annet sånt. Men tryggeste sted å spille er jo på et kasino. Du er ganske safe. Jeg mener jo at jeg kan jukse selv på et amerikansk kasino. Hæ? I Vegas. Med dealer? Ja, men ikke så mye. Jeg kan ikke få 4S, men det er veldig vanskelig, og det er kameraer, og straffen er jo veldig stor. Men, ok, ja, fortsatt. Ja, ellers så har du jo, nå er det jo ikke noen rolig klubber i Norge, men sånn som på Gardermoen så er det jo ganske safe, mm. Dublin er jo safe. Men er du på en privat klubb, så vil jeg tro at de er interessert i å ha høy sikkerhet. Mm. Sånn at, er det en dealer, så har han gjort mye av jobben for deg. For det meste av juksingen foregår når du dealer. Mm. Kanskje ikke når du stokker, men du kan jukse når du stokker og dealer. Sånn at ja, du må se etter hvis noen vinner uforholdsvis mye. Det var en som ble tatt på Østlandet i forfjor eller noe sånt for å jukse. Jeg vet ikke om dere hørte om denne episoden. Ja, han merket kortet, ja, sant det. Han merket kort. Han ble jo tatt fordi klubbene er ikke interessert i at noen jukser. Nei. Så, det er jo ingenting å tjene på det. Men er det det du kanskje kan gjøre i Las Vegas, eller merkekortene? Jeg tror ikke jeg kan helt ta detaljene der, men det er veldig vanskelig å jukse. Men altså, jeg har sikkert et ego innenfor trylling og poker som alle pokerspillere har. Så jeg mener jo at jeg er i verdenseliten på å jukse. Jeg kan, for eksempel så kan jeg dele fra midten av kortstokken. Det er ikke så mange i verden som kan det. Jeg tror det er en, midten av kortstokken? Jeg tror det er en fyr som kan det. Sånn at, så kult. Men det hjelper meg jo ikke hvis jeg ikke dealer eller stokker selv, da. Nei. Men det er, altså, bruk cutcard, og ser du noen som jukser, hva gjør du da? Da vil jeg kanskje anbefale å bare ikke spille der. Altså, du kan si fra hvis det er noen som leder klubben, så får du håpe at han ikke er i samarbeid med klubben, for da har du jo sikkert et annet problem. Ja. Sånn at det er jo synd at det ikke er lovlige klubber som kan ta vare på sikkerheten til spillerne, da. For hva skal du gjøre hvis det sitter en fyr der? Altså, er de virkelig proffe, så sitter han der, og så sitter jo medhjelperen som vinner, og så sitter det en gorilla bak der, da, som rydder opp hvis det blir problemet. Du må jo ha et team hvis man skal gjøre det. Ja. Sånn at, hvor trygt er det da å avsløre han? Slott kasino, da? Ja, eller en sånn offentlig statlig pokerklubb eller noen sånne ting, som kunne beskytte sikkerheten, fordi det er ikke sikkert det er så lurt av deg å påpeke at han fyren jukser. Nei. Men tror du det er et større problem enn vi tror, eller vi vet? Mørketall og så videre? Jeg tror, nå er det sånn at jeg spiller ikke på private klubber i Norge. Det er litt sånn jobbhensyn, da. Mm. Så jeg vet ikke hvordan det er der nå, men jeg tror ikke det skjer så ofte. Nei. Men, jeg har ikke inntrykk av det heller. Jeg tror ikke det. Jeg har ikke opplevd det selv. Jeg har den oppfatningen at hvis jeg noen gang skulle oppleve en som jukser, så vil jeg føle at da har jeg lov til å på en måte jukse mot han, da. Ja, da begynner du å jukse. Ja, det er rettferdig å gjøre. Ja, men problemet er at det sitter jo da 7 andre spillere på bordet. Hvordan skal man skjerme dem? Ja. Så jeg ville sette den situasjonen kanskje sagt fra til klubbledelsen. Men jeg ønsker jo selvfølgelig, det er ikke bra å jukse, men jeg ønsker jo ikke at han skal få knekt alle beina sine i kroppen heller, ikke sant? Nei. Det vet jo ikke konsekvensene hans. Hvis du avslører en som jukser, da. Mm. Sånn at ja, det, jeg tror ikke det skjer ofte. Jeg har ikke opplevd det som jeg vet om. Nei. Hva er det beste trikset du noen gang har sett? Som du ikke har forstått hvordan det blir gjort? Det er gjerne ting som sånne, hva skal vi si, amatører eller semiprofesjonelle som meg har gjort, da. Ikke de store kjente triksene, sånn som David Blaine var på TV og sånn. Mm. Det var kanskje ikke så imponerende for meg. Det er trikset jeg gjorde for 15 år siden. Det med den hålen i hånden? Nei, det er kort triks han gjorde etterpå. Ja. Det er sånn som jeg gjorde for 15 år siden. Er det sant? Det synes jeg var så kult. Altså, det mindre Fredrik Skavlan var med på det. Nei, han var ikke med på det. Yes! Men det er sånn at Det er sånn jeg blir. Jeg får sånn reaksjon. Ja, det er veldig gøy. Det er veldig sjelden det jeg ser triks jeg ikke skjønner. Da ser jeg det kanskje på et sånn, hva skal jeg si, lokal trylleklubb, da. Hvor det kommer en fyr som gjør noe lite. Altså, det som er stort og på TV, det er ofte det er gamle triks som mange har gjort, kanskje. Ja, men når det kommer noen har funnet opp noe nytt nå, og det skjer kanskje en eller to ganger i året, jeg ser jo veldig mye trylling, så er det en som viser meg en liten finesse, da. Og da jeg ser det, så er det, det synes jeg er så gøy, da. Da får du det sikkert dere, det kicket du hadde da du var yngre. Og som du får hver gang du ser triks. Ja, men jeg blir så, what? Så, det er kjempegøy å se på.
Og det er derfor jeg blir, og det er derfor jeg har tryllet, for at jeg synes det er, reaksjonen min blir jo sånn, what the hell? Ikke sant? Sånn som vi skulle... Hvordan er reaksjonen var jeg? Jeg glemte hvordan. What the hell? Oh my god. Nei, men jeg får en sånn reaksjon, og da føler jeg at da vil jo andre få det også, så hvis jeg lærer meg det trikset, så jeg kan skape en sånn reaksjon i folk, så ja, hvor kult er ikke det? Og det har man jo klart å skape også, selvfølgelig. Det er veldig god følelse. Men kan derfor, du den nål da, eller? I hånden, hvor han stikker den nål nesten gjennom? Nei, jeg gjennom, gjør veldig lite sånne fakir-triks, da, som jeg kaller det. Men kan det være ordentlig? At han... Jeg tror jeg skal overlate det til lytterne og selv bedømme hvor ekte det er. Men han er jo, nok skal sies at han er jo stuntmann. Ja. Han så ikke ut som han var egentlig veldig fysisk god form. Så ikke ut som han var det akkurat nå. Nei, nå var han litt chubby. Ja, men han er egentlig... har vært ekstremt god fysisk form. Så han har gjort mye stunt. Så de triksene der er han veldig god på, ting som involverer fysiske ting. Mm. Han er jo ikke kanskje den beste sånn tryllekunstneren, men han er jo veldig flink. Til å lage show. Ja, og de som har hjulpet inn er jo flinke. Men han er kanskje aller best som stuntmann. Så han er litt sånn, sånn artister du ser nå om dagen, at de kan synge, og så er det noen andre som har skrevet sangene, og annen, altså alt liksom som er lov å bli litt imponert over, det er andre som har gjort. Er det sånn med det, Elvin? Ja, det er, sånn, det er jo ikke nødvendigvis de samme som finner opp trylletriksene som gjør trylletriksene. Nei. Men han må jo få den kreden, han var den første som laget et show hvor han gikk ut på gata og tryllet for folk. Da. Det er derfor jeg har veldig respekt for han. Mange som sier, å, han er jo ikke den beste trylletriksen. Nei. Men han var den første som gjorde det og fikk det til. Han ble kjempekjent, for han gikk jo på gata og gjorde enkle ting som å trylle bort en mynt. Og, mens David Copperfield har alltid kjørt disse sceneshowene og sånne ting. Ja. Sånn at, han var en veldig sånn pioner innenfor, han ble jo kalt for street magician. Ja. Så, men ja, det er noen som finner opp triks, og noen gjør triks nå, og noen er veldig flink til å utføre dem. Copperfield er jo ekstremt. Ja, han er rå. Men han ble vel mest kjent fordi at han lagde så mye... en historie på scenen, og det var liksom var så dramatisk. Lys og musikk. Ja, sceneshow. Ja. Og. Men han er ekstremt flink. Det er, mange som, det er vanskelig for vanlige folk kanskje å vurdere at for eksempel David Blaine ikke er noe sånn superteknisk tryller. Sånn som han nye nå som heter Chris Angel, som har mye show i Vegas. Han er vel heldig. Han er jo først og fremst skulle promotere sitt rockband. Han er jo sånn, når han egentlig startet. Men de har veldig godt team rundt seg som hjelper. Men Copperfield, han er ekstremt dyktig. Han trener, han kjører rehearsals om igjen og om igjen. Sånn 12-14 timer. Han er Michael Jackson i trylleverden, liksom. Skulle du ønske du hadde sånn Stargate for trylling, som kunne skrive, lage triks for deg? Jeg synes den delen å lage triks er kanskje det morsomste. Så kanskje du skulle vært Stargate, da? Ja, altså, jeg er veldig perfeksjonist på det, så jeg kan bruke mange år på et triks, og så har jeg et triks som jeg gjør, og så føler jeg at det er ikke helt, jeg kan gjøre det bedre og bedre, og så kan det gå, jeg kan bruke veldig mange år på det. Ja, det blir dyre triks da. Jeg har et kort triks, som er tre tryllekunstnere i ett, som jeg har satt sammen selv da, som jeg var veldig fornøyd med. Bare så for å nevne noe. Yes, så tar vi en jingle der. du vant online NM i 2012, stemmer det? Det stemmer. Var det mange mer da? Det var under 1000 i hvert fall. Jeg lurer på om det var det, om det gikk på Prima Poker den gangen. Prima Poker, ja. Ja, eller Microgaming heter vel nå. Jeg er litt usikker. Jeg tror faktisk det var vel en del med. Men det var under 1000, husker jeg. Men hvor lenge du spilte da? Jeg tror jeg var ferdig sånn 4 om natta, tenker jeg. Sånn 8 timer rundt der, tror jeg. Var du heldig, eller var du... Nei, altså, alle bokspillere mener at de vinner, fordi de spilte så awesome bra, men jeg husker den turneringen veldig godt. Og jeg husker at jeg gikk tidlig ut og lå høyt. Altså, jeg lå ikke på førsteplass hele veien, men jeg lå sånn topp 10 store deler av turneringen. Åh, det er så deilig det. Ja, det er ofte ikke de turneringene du vinner, da. Nei, sant det. Men denne gangen, jeg husker når vi var 50 igjen, så jeg spilte bare én turnering. Og jeg er jo nettspiller, og det er ganske uvanlig å spille... Bare en. Men jeg har holdt egentlig konsentrasjonen med å høre på den der Radio Donker. Mens jeg spilte. Og så slo jeg blant annet ut han Magne Bø, som var sånn radiovert. Husker den hånda? Jeg checkraced han inn. Jeg hadde S-konge mot hans S-dame.
Så jeg husker ikke om det var jeg eller han som checker det seg all din i hvert fall på floppen der når Esse kom. Så det var jo ordentlig å høre. Han visste ikke hvem jeg var når han pratet, men han kommenterte vel når jeg kan. Da var det vel 45. Og det var, jeg synes det spilte veldig bra når jeg satt og plukket masse små potter. Jeg tror ikke jeg var all in for alle mine chips en eneste gang. Det vil si at jeg var all in, men da dekket jeg motspiller. Jeg følte jeg hadde veldig god tak på det når vi var på finalbordet. Så følte jeg at jeg hadde god kontroll, og vi var vel fire igjen, så var det en spiller jeg var all in mot fire ganger, tror jeg. Og jeg hadde dominert den to eller tre gangene, og han dro meg ut, og så vant den alle flipsene. Men jeg kom meg opp igjen, og følte jeg hadde veldig god kontroll, og så tok jeg den ut til slutt. Så deilig følelse. Ja, så jeg følte liksom at jeg hadde ingen... jeg var heldig den ene potten mot han Magne, og jeg hadde AK, og han hadde AK, og jeg traff. Men jeg hadde ingen utdragning eller setups. Og det som jeg husker å gå på nummeringen var at det året så hadde jeg faktisk fått litt coaching i Heads Up av en veldig dyktig spiller. Han, jeg tror ikke han ønsker så mye publisitet. Så jeg skal ikke nevne hvem det var. Jeg kan si det ærlig nå at det var meg. Nei. Jeg vil ikke ha noe snakk om det. Nei, han heter Lars til fornavn. Han lærte meg opp. Jeg lærer veldig godt når jeg blir coacha. Ja. Så han ga meg litt opplæring. Og når vi var tre igjen, så hadde jeg, begge de to andre hadde like mye chips, de hadde dobbelt så mye chips som meg da. Og du vet den følelsen når du er i den situasjonen, ikke sant? Du kan bli norgesmester, så er det kanskje litt sånn, faen, nå skal jeg ikke drite med. Men jeg følte selv med halvparten så mye chips, så sa jeg liksom, fy faen, nå er jeg norgesmester. Nei, det er veldig sjeldent. Du har kjent at dette går bra. Ja, fordi jeg synes jeg spilte så bra, jeg var i zonen, og kastet den skulle kaste, bløffet den skulle bløffe, og når vi var heads up, alle de tingene han hadde lært meg da, alle feilene, for det er jo mye av det som er viktig, fjern feilene dine, alle de feilene så jeg hos han motspilleren. Ja, han var sikkert en dyktig turneringsspiller, men de er ikke nødvendigvis... Så gode heads up, nei. Nei, for de er ikke vant til det. Vi hadde gode chips, og alt han gjorde gærent, det var liksom det der gjorde jeg for et halvt år siden. Ja. Så jeg følte jeg hadde stålkontroll. Jeg tok særen på forskudd. Der da, sånn som Fredrik gjør i alle turneringer. Jeg liker også å ta særen på forskudd. Norgesmester da, det sier Fredrik. Jeg gleder meg til denne nå, for jeg gleder meg sånn til å bli norgesmester. Men det er jo en... Altså, det var en veldig spesiell opplevelse. Når jeg vant, altså du har jo liksom janteloven i Norge, men når jeg vant den så bare... For meg var det kjempestort. For mange er det kanskje ikke stort. Men jeg bare... Det må være stort. Jo, det må være stort. Hvis du er med på den turneringen, så synes du det er stort. Ja, jeg synes det var helt, fy faen, jeg er norgesmester i poker. Ja, det er jo helt rått. Uansett hva du er norgesmester i, så er det jo kult. Definitivt. Ja, og det var altså etterpå. Jeg er litt usikker på reaksjonene. For alle pokerspillere er jo, de har jo respekt for personene, men det er veldig få som har respekt sånn i spillet da. Mm. At liksom, alle tror at de er bedre. Ingen er redd for å spille heads up mot lodden, ikke sant? Det er utfordringen. Men det var jo frirollen de liker etterpå. Og så møtte jeg mange spillere, og jeg tenkte sikkert jeg kom til å få mye sånn der, jeg hadde vunnet hvis ikke jeg hadde blitt dratt ut der og da. Ja. Men det var bare gratulerer, og det var folk liksom, de som var misunnelige sa det rett ut, fy faen er så misunnelige på den badgen du får sånn NM-stikker. Ja. Og det er bare et kompliment. Det var ikke noen sånne sure miner eller noen sånne ting. Og folk, jeg fikk en kjempegod følelse av at folk unna meg seieren da. Og så opplevde jeg noe veldig merkelig nå. Som jeg aldri opplevde før i livet, det var under frirol, når jeg satt og spilte, så kom en av de gamle harslegutta. Jeg husker ikke hvem det var, jeg kjenner den igjen hvis jeg ser den. Og så satt jeg ved bordet, og så kjente noen ved bordet, og så tilste jeg på han liksom, hadde jeg kjent den så vidt igjen, og så sier han igjen ved bordet, ja, det er Magic som sitter her, så sier han, ja, jeg husker Magic, så kommer han bort til meg, så sier han at... Ja, det var mange som hadde hørt at jeg hadde vunnet og sånn, og det var mange som hadde syntes det var veldig kult at en av de gamle gutta hadde vunnet. Okay. Og så går det opp for meg, for jeg tenkte jo når jeg vant, liksom, nå vant du en av de rookiene. Plutselig så var jeg en av de gamle gutta. Så da var du inne i varmen på, så, blant de nei, gamle gutta? Nei, jeg tror sannsynligvis at før eller siden, altså jeg er jo 39 år, men du tenker ikke på at plutselig har du vært en stund i gamen da. Ja. Og så oppdaget jeg, jeg har jo spilt mye, jeg er en av gamle gutter. For når jeg tenker gamle gutter, så tenker jeg Sjåvik og Fropsi. Ja. Men før eller siden så... Ikke at dere ser gamle ut også, hvis dere ser. Nei, det er ikke noe med det. Men det er veldig rar følelse å føle at du er en veteran.
For det så ikke jeg på meg selv før han sa det. Jeg tenkte, mange som synes det teit at en rookie vinner, tenkte jeg. Ja. Men de synes det var hyggelig at en av de gamle gutta vant. Så kult. Er vi, når blir, hvor blir man en av de gamle gutta, Jon? Jeg er nærmere meg 35. Jeg føler et par år til. Kanskje. Ja, du var vel da 35 da du vant? Ja, jeg var kanskje ikke den, nei. Så nei, du er en av gamle gutta, da, Fredrik? En av de gamle gutta. Så hvis du vinner en av i år, så blir det sånn... Åh, nå merker jeg at jeg fikk litt sånn fornyet respekt for meg selv. Ja, men det er veldig sånn, man tenker ikke over det, at før eller siden så er det... Ja, det er sant det. Før eller siden må man jo bli en veteran. Nå er det sånn at så var en som sa, åh ja, du som er Magic, jeg har hørt at du har vunnet veldig mye og sånn. Og jeg avlevde den myten at jeg har aldri vunnet spesielt mye penger i poker. Jeg var, når jeg spilte med de gamle gutta bak i 2003 og sånn, så var ikke jeg spesielt god i poker. Sikkert mange som mener at jeg fortsatt ikke var spesielt god i poker, men jeg var ikke noen vinnende spiller. Det tok meg lang tid, og jeg har jo aldri spilt cash game. Så jeg har ikke vunnet mye penger i poker, men jeg har vært heldig. Jeg har vunnet veldig mye turer, masse kvaliker. Så jeg har reist rundt og spilt, og vunnet noen sånne litt små prestigeturneringer, sånn som NM og sånn. Mm. Ja, apropos, du har en cash fra utlandet, ikke det? Ja, jeg spilte VSOP i, blir det forfjor, 2014? Tror du det? Ja, spilte jeg en side event 1500 freeze. Da var vi, til løpet min var 2000 eller 2500 spillere. Så jeg kom på 21. Yes, det er jo dritbra. Ja, jeg var jo fornøyd med det, altså... Jeg vant litt penger også, ikke mye, ja. Men det er en veldig, det er en ting, altså jeg synes jo pokermiljøet er veldig bra, ja. Men det er en ting jeg skulle like å forandre med pokermiljøet, mm. Det er det at ja, du har 2000 som spiller, du har en som vinner, og så er det 2499 som taper. Da. Ja. Og det er en ting som jeg kanskje synes man kan forandre på, at det er bra å komme på andre plass, det er bra å komme på tredje plass. Ja, ikke sant. Mm. Ja, det første jeg møter i gangen etter jeg har cashet, det er jo Sjåvik. All respekt for Sjåvik. Jeg kjenner jo Sjåvik, så jeg kan fortelle det som en morsom historie. Ja. Og hans reaksjon er selvfølgelig ikke gratulerer. Nei, synd ikke hele veien. Ja, men, ja, jeg skjønner det. Så er det rosa stolt. Det har nok like mye med at han tenker at du er skuffa. Ja, jeg var jo skuffa. Man er alltid skuffa når man rykker ut før man har vunnet. Det er det, og tournament director kommer bort, og han sier jo, ok, I know this is not what you wanted, but congratulations anyway. Så de skjønner jo at du er skuffa. Men jeg pratet jo med en, jeg var på et privat pokerlag for en par måneder siden, og der møtte jeg en som fikk andreplass i Dublin, for noen år tilbake. Og det var hans første offentlige live-turnering, ja. Han bare spilte privatlag. Og han forteller jo da, når jeg spurte han, vant du andreplassen, eller tappte du førsteplassen? Og han sa, det var jo første gang jeg spilte live. Han vant liksom, ikke en million, men ganske mye penger, ja. Og var helt ekstas. Og det første han opplever er at Woody kommer bort inn og, kondolerer. Hva faen kondolerer? Jeg har vunnet en million kroner. Ja. Så han skjønte ikke hvorfor han ble kondolert. Da. Han skjønte ikke. Og det er kanskje ting vi bør ha med oss, at ikke bare hvem vant, men hvem kom på første andre til det, eller hvem kom på finalbordet, hvem kom i penger. At vi blir litt flinkere til det, sånn at ikke alle er taper. Jeg er enig, og når Jon og jeg spiller og han taper, så pleier jeg å gratulere han med andreplassen, og da blir han sur. Og så jeg tenker at folk må jo også akseptere og ta det som en seier også da, og komme på andreplass og tredjeplass og så videre. Men klart, jeg gjorde jo ikke det når jeg kom på 21, men hadde jeg på forhånd, når jeg dro dit, ok, du kan bli garantert 21-plass, 21-plassen, da hadde jeg tatt den. Mm. Ja. Når du sitter her, så er det jo ikke sånn. Det var en veldig, kan si, det var en veldig interessant turnering. Jeg tenker på det der med hvordan man forbereder seg. Du spiller jo lenge. Vi spilte jo 14 timer. Vi spilte jo til 2:30 om natta. Men det er en historie jeg gjerne forteller, for den kan være litt sånn grei, hvordan man forbereder seg til en sånn turnering. Når jeg var der, så hadde jeg jo en gameplan. Hvordan skal du spille? Jeg skal spille tight til starten, ikke røre bort chips da. Og du starter med 4500 chips, du starter ikke så veldig dypt der borte. Nei. Strukturen, du starter med 100 big blind, etter en time har du 50 big blind da. Okay. Og jeg sitter her, og etter en times tid, så hadde jeg jo ikke spilt noe særlig, jeg spilte en par potter, prøvde en par stjerninger, og så ser jeg ned på chipstacken min, og så har jeg 3000 chips. Og så har jeg tapt 1500 chips, uten å ha fått til noe. Og så sitter jeg og tenker jeg, fy faen liksom, jeg kommer her, det er et VM, og jeg har rota bort 30% av stacken min på det jeg hadde forberedt meg på, det skulle jeg ikke gjøre. Nei. Og du vet jo hvordan det er, dagen før hadde jeg jo også spilt en høring og hadde
du sitter et øyeblikk kanskje på 100 000 chips, en dag neste så starter du med 4 500. Mm. Og hva gjør du da? For det ikke det at du har 3 000 chips som ved skadelige, det det at du vet at du har rotet bort 1500. Mm. For du jo fin med å holde det fortsatt. Mindsetet, ikke sant? Ja. Mm. Og så sitter du der, og så vet jeg at jeg var sammen med Åge Spets, og jeg vet at Spets og Høyvold hadde akkurat gått i poolen, ikke sant? Fått en tekstmelding, vi i poolen når det ryker ut. Det var mange fristelser i Vegas. Ja. Høres veldig fristende ut, akkurat det. Og det 40, det var 49 grader ute, ikke sant? Og så sitter du der, hva gjør du nå? Nå det veldig fristende å ta et lodd på en dobling. Ja. Og tenke at enten dobler jeg, eller så ryker jeg. Men da tenker jeg, ok, jeg har kommet hit, og nå sitter jeg her, og det på en måte så det jo kjedelig å spille når det litt chips. Mm. Men jeg tenker, jeg kan like gjerne sitte her hele dagen, og spille så godt jeg kan. Og så tenker jeg, ok, hvis jeg skal klare dette her nå, så skal jeg i hvert fall tenke at, fra nå, hver pot jeg spiller, den skal jeg spille perfekt. Så det ikke noe hvordan jeg havner i situasjonen, eller hva som skjer i morgen, eller om jeg ryker opp på dagen. Nå skal jeg spille denne hånden perfekt, og neste hånd, den skal jeg spille perfekt med de skjetongene jeg hadde. Mm. Og for å gjøre det, så tenkte jeg at nå skal jeg kommentere for meg selv hver hånd, så skal jeg lære, jeg har lært samordnet min å spille. Mm. Og når du lærer noen å spille, så spiller du veldig bra, for du må forsvare det tullet du gjør hele tiden. Ja. Så i hver pot, så forklarte jeg hvorfor kaster jeg, hvorfor syner jeg, mm. hvorfor skal jeg kaste den her. Og sånn kom jeg meg rett og slett gjennom hele dagen da, og bygde opp en stack, ved å spille hver situasjon, gjøre det riktig. Ja. Mm. Dritt i hvordan du havna der, Mm. Hadde jeg hatt 1500 chips og doblet dem opp til 3000, så hadde jeg jo... Mm. Så du flyttet fokuset på at, å nei, nå sliter jeg, til liksom, hvordan skal jeg gjøre det her bedre? Ja, glem hva som skjer i morgen. Mm. Glem konsekvensene hvis du ryker ut. Mm. Ja, du skal bare gjøre jobben din. Det jo det som idrettsutøvere... Altså, du går ut en fotballkamp, og så får du 1-0 mot deg, mm. i et øl, og så rakner det. Ja. Men altså, hvis du hadde planer om å vinne kampen 1-0, ja, så betyr det at spiller du som du hadde tenkt, altså, så ender det jo 1-1 etter mm. ordinær tid. Mm. Men det rakner ofte, da. Sånn er det jo med mange proffer her. Referansen Norge og Sabatia. Ja, sånn er det jo. Men hvis du fokuserer på oppgaven din, det dette at vi har trent for, jeg har spilt poker i 10-15 år. Mm. Ja, jeg vet hva jeg skal gjøre i den potten korrekt. Mm. Men jeg må bare droppe hvordan jeg havner i situasjonen. Du må legge tilten til side, rett og slett, og fokusere mm. på løsningen på problemene dine, som det å spille perfekt poker. Veldig bra. Mm. Ja, apropos tips og sånt, for du har en blogg, er du tom for vann? Ja, men, vi har litt sur kaffe her i stedet. Litt sur kaffe. Jeg som har laget kaffen, men det går fint. Jeg, ja, altså Fredrik, jeg tar med alle dine nære og sånne ting. Fredrik skulle lage kaffe, han drikker kaffe selv, ikke kaffe, så han tok en sånn Nespresso, eller hva det er for noe gøy. Pakke ja. sånn kapsel som man setter inn i en maskin. Sånn man setter inn i en maskin, men han klippte opp den og helte pulver ja. I kaffekoppen. Ja. Det virker som en veldig intuitiv ting å gjøre, ja. Hvis man ikke har sett en sånn maskin før. Det skal ikke være mulig. Da skal du få se perfekt pokerfjes. Men god kaffe, ja. Fortell om bloggen din, for du kommer mye med tips og sånn da. Ja, jeg startet den rett før rundt NM i fjor. Mm. Fordi det ble så mange, det ble så populært på TV. Mm. Og det jo noen pokerblogger i Norge, det ikke så mange. Men de fleste ganske sånn, hadde i hvert fall noe litt sånn profesjonell preg. Jeg tenkte, nå skal jeg skrive litt for nybegynner. Jeg prøver alltid å forklare begrepet. Hvis jeg introduserer ordet fløsjedrag første gang, forklarer jeg hva er drag. Mm. For altså, de som ser på TV på poker, tror det var 100 eller 200 000 serie. Mm. Jeg ser ikke for meg at de nødvendigvis spiller så mye pokerskjern. Nei, det hadde kanskje vært der og spilt. Ja, og 200 000 spillere, så mange proffe. Eller, da hadde vi jo hatt 200 000 lyttere, tross alt. Ja. Ja. Så jeg tenkte, jeg vet ikke helt hvorfor jeg startet med det, men plutselig så begynte folk å lese det. Og klart, litt av motivasjonen er, jeg vil jo gjerne reise rundt og spille og ha spons og sånne ting. Og tenkte, da må jeg prøve å gjøre litt profilering. Jeg kan være så ærlig å si at det var mye av motivasjonen. Ja. Men også... mitt bidrag til legaliseringsarbeidet da. Gjøre poker populært og surent. Mm. Ja, og fortelle om uttrykkene, for på TV så er det mange som kanskje ikke skjønner alt. Nei, ikke sant? Som blir sagt. Så ja, så har de siste kommet noen litt sånn nybegynner tips da. Tips. Nybegynner tips som. Nei, god han. Jeg opplevde på Gardermoen at det var dyktige spillere som sikkert har spilt mye på nett som aldri har spilt live før. Mm.
Og det er noen ting som, altså det er jo en egen ansvar å kunne regle. Men noen tips for å jevne ut det, noen proffer får jo en fordel at de har spilt live før. Mm. Jeg opplevde blant annet en sånn situasjon hvor det er tre spillere i en pott og en byr. Og så sitter en fyr i midten og tenker hva han skal gjøre, og så er det en som akter ut av tørn da. Mm. Og han går, om han ikke all in, han reiser med, han har vel 150 000, så reiser han til 100 eller noe sånt da. Mm. Det er en stor pott på dag to. Mm. Og han i midten, han skjønner ikke helt hva som skjer da. Så dealeren, når han oppdager, han spilleren, når han oppdager at han har gjort det, han ser jo da, åja, han har akter ut av tørn, skal ta tilbake chipsen, så sier dealeren, you gotta leave the chips in the pot. Mm. Og han i midten, han tror jo de at, tror da at disse chipsa blir uansett. Og han har jo da det han tror er monsteren. Mm. Han var S-par, men det var fortsatt beste hånda. Så han ønsker jo de chipsa, og han presterer jo da å race. Ja. Og da kan jo han trekke dette. Mm. Oi, så at, kjipt. Ja, det var en kjip situasjon for han, og her er det mange sånne moralske ting i bildet. Jeg er jo tilhenger av det at jeg ikke skal prate hvis jeg ikke er i potten. Mm. For hvis jeg forteller, hvis jeg begynner å blande deg, noen som begynner å si noe, så... Mm. Sier vi andre ikke prat. Altså hvis du sier at hvis du syner noe, så står det budet. Så ikke bare har du hjulpet med reglene, men du har fortalt den indirekte hva han bør gjøre. Ikke sant? Ja, du gir et hint at nå bør du syne. Mm. Men dealeren, ja, han kunne forklart situasjonen, men det er jo spillernes ansvar å spørre hva skjer nå. Ja. Så hvis du er usikker i en sånn situasjon, så synes jeg at som nybegynner, så spør dealer, eller spør etter floor, hva skjer nå? Hva, det er et godt tips. Veldig godt tips. Og også det der, ikke prat i potten du ikke er involvert i. Jeg opplevde det på et frirolle, hvor dealer, det var jo frivillig dealer, så da ville jeg ikke, det var en dame som dealet, som sikkert gjorde dette for å være hyggelig, ja. Og så er det to spillere i en pott, han ender byr, og så kommenterer dealeren her, det var en dårlig bløff. Nei, dealeren gjorde det? Ja, men det var gratis, altså det frirolle. Ja, men likevel da, det er jo ganske drøyt. Ja, så alle. Da sier jeg etter potten at, ikke prat i potten du ikke er involvert i, for det er ikke bra da. Nei. Sånn at, nei, man påvirker jo. Ofte så gjør man jo det. Mm. Ja. Og det er ikke noe som er så irriterende, også i kompislag, hvor alle prater i potten ofte, ikke sant? Og så er det en stor situasjon, og så er det en som blir snakket inn i potten av... Du må jo sinne der, da. Å fy faen, det der... Jeg så litt, du må jo sinne. Ja, så er det sånn der... Å, herregud. Du kan prate etter potten over. Da kan man prate. Det er fair, da kan du si, der skulle du sinne, der hadde du pottodds. Ja. Mm. Men når noen er i potten... Så er det en sak, men du skal heller ikke prate høyt om andre ting hvis de sitter og konsentrerer seg, heller. Nei. La de få, hvis du ser noen sitter av noen din situasjon, så vent med historien din. Ja, ikke sant? Så, det også er veldig typisk at noen sitter og skraver det høyde huet på deg mens du er i en pott, som sitter siden mannen og, ja, og så bare kommer jeg inn, altså, ok, nå må jeg konsentrere meg, for nå er det action. Ja. Altså, jeg har noen nybegynner, jeg har prøvd da, jeg har flere tips, men jeg har prøvd å finne noen morsomme YouTube-klipp som passer inn, da. Ja. Det er derfor det ikke har kommet flere tips nå. Jeg har noen sånne situasjoner som jeg har gjort. Bare vente på YouTube-klippet. for å illustrere hvor... Ja. Sånn som den situasjonen hvor Phil Ivey taper... Han har flush, men han ser det ikke. Nei. Og møkker. Ja, den så jeg den leste. Den ja, det er en veldig god illustrasjon når han gjør det. Sånn at tipset kunne jeg skrevet uansett, men jeg prøver å... Ja, men det er en kul greie å kunne se et eksempel av det, ikke sant? Så jeg prøver... Det kommer sikkert noen eksempler hvor jeg ikke har YouTube-klipp på, men det er derfor det ikke har kommet flere, for jeg prøvde å finne gode... Fredrik kan stille opp sånn reenactment. Hvis noen bare kan begynne å filme meg mens jeg spiller poker, så kommer det som perle på en snor. Det kan jeg garantere dere. Vi må informere om konkurransen vår. Vi har fått enda et chipset fra Guts, som vi skal dele ut. Da er jeg en kompis som blir veldig glad, for jeg har en kompis som heter Kristoffer. Han taper forresten alltid når vi spiller poker. Men han er jo veldig glad i å spille poker for det. Og han var veldig sånn der, har jeg vunnet? Jeg tror kanskje han trodde at det lønte seg å kjenne oss på en eller annen måte, men... Det var tilfellig trekning. Ja. Og, nei, så jeg sa, det vet jeg ikke. Det er Jon som fikser dette, og han ble lei seg når han ikke vant. Men, han får gjør jo dette etter hver episode. Og konkurransen nå er, det blir lagt ut en konkurransepost på Facebook. Den må man trykke på like på, og så skal man skrive favorittene si i kommentarfeltet. Da er man med i konkurransen. Yes, det blir bra. Og jeg heier på deg, Kristoffer. Håper du blir valgt denne gangen. Favorittånda, det er da ikke høyre. Det er ikke høyre hånda, eller? Du skal vise oss et trikk som hånda du etterpå. Det kommer i et eget klipp.
Takk for at du var med, Hans Petter. Ja, det var veldig hyggelig. Det var veldig gøy. Det gikk fint det her. Ja, og takk for at du var med, Fredrik. Vær så god, som jeg pleier å si. Og takk for... Tusen takk, Jon, for at du også var med. Takk skal du ha. Monster.